dumb. Det er nok å være nysgjerrig på å sitte på en av de plassene Tove alltid har tatt med seg sine venner nå, og de har vært på besøk i byen. Ja. Nå sitter de her også og koser seg og kikker over byen. Utover havnen. Ja. Sitter vi her og koser oss og finner ut at begge to, de kunne aldri tenkt seg å bo inne i landet. Vi er kystmennesker. Ja. Begge to er kystmennesker. Ja, det er vi enige om. Kaffen og kakene, de var helt perfekte. Kløverhuset er en god plass. Ja. Jeg har vært nærmeste nabo i mange år. Jeg bodde jo rett oppe i Fortun. Ja. Det var heldig. Og så har vi noen datamaskiner for å få lov å gjøre en del av jobben mens vi sitter her. Laster inn bilder. Det imponerer jo en gammel dame. Ja, det gør det. Er det ikke så før? Det var ikke min barndom, nei. Nå skal jeg ta ett stillbilde, og så skal jeg vise dere hva enkelt det er, og så skal vi ta skrive en bitte liten epistel om vi sitter her. Ja. Nå skal jeg vise dere enkelte. Ja. Hold med meg. Tove er litt krigersk. Ja. Hun sier det at hvor leis kan det gå hen og finne på å lage noe sånt? Ja. Her i Bergen. Hvor det regner og all skitt og møkk samler seg. Ja. Og så attpåtil er det politikerbenken som er sånn. De kunne ha funnet på noe som var bedre her i Bergen, he? Med regn og søle og... Og så samlet det bare masse skit. Ja, ikke sant. Ja, men det er sant. Det er sant. Hva skulle jeg gjort med dette? Reparert og funnet noe skikkelig. Det er ingen der behøver på oss. Ikke politikere engang? Man har ikke makt til å ændre det. Ellers så gjorde jeg det. Hvor mange ganger har du ryddet disse her? Det er jeg ikke sant på. Skittent og grisete og... Ja. Ja. Så kommer sådan grønske. Ja. Og jeg husker, at der træerne ikke var ret store. Jeg og Tove valgte å ta oss en Fanta og en øl til avslutningen på dagen i dag for å reise hjem og skal kose meg med redigering. Så da skal vi med i dag spørsmål til politikere om vi ikke kan ordne opp politikerbenken og få noe som er litt bedre. Og så ønsker vi alle en god dag, en god kveld og alt etter sånn. Jeg gjorde feil. Har du en på en igjen? Ja. Ja, ja, ok. Jeg er spekker utenfor skogsrevisjon. Liksom heien jeg et ut av kjøtet. Og jeg liker meg best når jeg har meg i stund mellom sjøfolk og topprygg og frøse. I landet i Bure Særesen, der havner på første kjappen. Tørner et halvfull og skålt og sång i tilbakepar kommer med lappen. Ha! Han habla spanjola og knyttet til meg. Comprende, senores? Amigo! Han sa at det var kanskje best av deg på veien tilbake til skuld. Da var det forbannet, og så lang jeg ut og traff deg og en rett over kjeften. Og jeg burde og grunnt om til som en stup for at blodet hadde fått teft. En hel flaske puro i handen jeg tog og drev til den store caballero. Og jeg følte for ned på haugen hans, rist og våg og sko, da flasken ble pulveriseret. Men jeg sto senorita i handen med dreip, ut gjennom bakdøren, og støtte og tok det til første seg. Nå dro jeg for rommet til seg. Hun var brøstsvager, yldig og håndelig feit, liksom kun om høsten i hånden. Og åpnet halsen med slikker og bein. Jeg stod nå helt til meg.
Tona. I dunkel will ich mir bedrosten ein Loch. Oh, kust aus den Dampfer in Trieb. Eine Gorte erfüllte den Meeren in Schoen. Der Loh mit Stunkers passiert. Nein, von mir ist der Specker ein Gütten. Wir schuckst wohl die Sonne. Die sind heimgehen, die sind am Schütte. Er liegt am Westen, er hat mir gestohnt. Man am Schiffel und topplicher Frötchen. Bo Jensen. Wollt ihr dann gerade aus, ist er? Ja, in Antwerpen, wo ich immer nur ein Brachstel, da kann ich mehr in der Bocke. Hier habe ich immer so wie, ja, Mangen oder 63, oder bei Tankfurt. Und dann geht der Bock Jensen. Und dann muss es auch nicht. Und dann will der Bock genau, mehr Dosen. Hast du hier mehr Dosen. Der Westland ist das beste Jüngler. Er ist effekt Bremen auf Bocken. Er ist ein Geseilig. Alle Titel. Mannen in Verskogslogen, Hand kann präsentieren sich. Han är maskinist, den tiden han skrev han, då var han motorman på MS Clio till Bergensen, nej, Bergenske. Han fick sig en flaska whisky på den och skippade. Jag vet inte hur det skedde. Kapten Hagensen tog mig upp i salongen sen. Och så tänkte jag i tre där man. Och det glömde jag inte upp sanden. Och grejer och kifen kom. Och jag måtte på vakt. Och kapten Havet. Sen var jag sett det här. Och först var jag sen. Han måtte ta ut en annan på vakt. Jag skulle sett. Jag sa pinnar tre där. Whisky och det. Det är helt sant. Skippa om för sällskap. Ja. Sangholt, hva var fornavnet ditt igjen? Roald var det ikke. Halvdan var det. Halvdan Sangholt. Det kaller jeg Danny Boy. Danny Boy. Men det er jævla. Hva faen heter du det? Lise Lotte. Lise Lotte. Då är röff steil, steikepanna, och så har vi då en skicklig kvalbiff, och så har vi då hiffboten uppe för en sån lookalike röff bernäs. Och så har vi underhållning för NRK i bakgrunden.